Til helga sparker vi I gang matrangcupen som arrangeres for 39. Gangen. Og vi godt I gang med klipping av gress, merking av baner og andre gjøremål som må til for at cupen skal bli så bra som mulig. Samtidig kan vi nevne at det skrelles 1,2 tonn med poteter like bak oss her nå, som blir til den berømte cupmosa. Sånn som vi ligger an nå, så ser det veldig lysende ut til at årets cup også skal bli en suksess. Vi håper at alle klare, og jeg ønsker alle hjertelig velkommen, små og store, til årets Matrand Cup. Og så har jeg hørt at ordfører Camilla Thue har lyst til å si noen ord til dere. Jeg ordfører I Eidskog, Camilla Thue, og jeg har den store æren og gleden av å få si velkommen til Matrand Cup nå til helgen. Det et arrangement vi veldig stolte av her I Eidskog. Det dugnadsånd på sitt aller beste, og vi frister med pølser, men ikke minst matrandmosa, som jeg gleder meg til å gå og spise selv. Så jeg krysser bare fingrene for at vi får vær som I dag, fint vær og ikke regn, og at dere kommer til å kose dere veldig på cupen med fotballen, men også alt rundt, for det helt suverent på matrand. Velkommen til Matrand og Eidskog.